klart for en ny runde med pluss og minus informasjon som vi har fått tak I. Altså jeg og min kompanjong Paul Eilertsen skal få en karakter, og det I form av pluss eller minus. Denne runden på Bjerke, Paul, hvordan ser det ut? Nei, det spennende. Jeg synes det vanskelig å finne holdepunkter blant annet I noen mange der. Det slik at ja, mange fine hester kommer ut, toppform, varmt I været, gode hester. Jevne spilløp, rett og slett. Ja, spillerne de skal få vurdere selv. Vi skal I hvert fall formidle den infoen vi har fått tak I. Og vi starter I V65 igjen. Ja, jeg vil gjerne starte. Nummer 12, Eikmann. Det en plusshest. Vant sist, var god da. Bjerring kjørte litt avventende løp med hesten. Ble litt overrasket da at den slapp tet og ga hesten et ryggløp, men det løste seg perfekt. Og hesten har sikkert godt av slike løp. Formen på topp for det Bjerring. Både spor og grunnlagsmessig så står hesten fint til. Den skal takle den lange distansen, som seierdistansen denne gangen her, og hesten den kan vinne, forteller Bjerring. Plussinfo da på 12 Eikmann. Jeg fortsetter med plussinfo på nummer 10 Spang Molvin, som Oljan Østre forteller at har vært behandlet etter den forrige starten. Etterpå så har Østre kjørt et hurtigarbeid på Biri med underkant 26 faktisk, 1600 meter. Han sier det at Spang Molvin mye bedre å kjøre alene, men nesten fungerte I hvert fall veldig fint, og det jo en evig outsider, for han kan kaste seg over I galopp når som helst. I hvert fall så Kusk Østre optimist og sier at alt bra med nummer 10 Spang Molvin nå altså etter behandling til V65 igjen. V65 2 så kan jeg begynne med nummer 10 Divided Love som kommer ut I ny regi. Kommer nå ut I regi Bo Vestergaard. Fra tidligere så vet vi at det her en hest som flere trenere har holdt ganske så høyt, blant annet Hans Petter Tolvsen. Det I utgangspunktet en grunnkapabel hoppe. Ny regi, det spennende. Hesten har trent bra I lengre tid, uttaler Bo Vestergaard. Sporet, det skal også være bra med tanke på at det 3 pluss 3 her på 20 meter. Og med det så det klar pluss for I hvert fall I mine ører. 3 pluss 3 det også på strek, Hasse. Nummer 2, Spartan Ship SS, står da I andre spor. Bjørn Steinseth føler at dette hesten her, eller hesten her I utvikling. Mer å gå på. Med litt randre flyt så kan hesten legge på til sin tredje strake seier. Og det positiv info på nummer 2, Spartan Ship SS. Positiv info, det har vi også på nummer 12, French Pride. Kommer ut I regi Andreas Oppheim, som har hatt hesten I trening I cirka 3 uker nå. Han forteller at hesten virker rolig og fin, og dette en type som var veldig oppgiret tidligere, så med slike rapporter så må vi gi hesten et plusstegn. 3 pluss hester I V65-2, når vi blar over til V65-3, og nei, du skal egentlig få lov til å starte på. Ja, nummer 4, Pingo Øko, den på vei opp formmessig, og den står fint til her. Killingmo forteller at hesten skal regnes I toppen. Men det fortsatt en liten galoppfare på hesten, så det kanskje ikke noe stole på bankermessig, men positiv informasjon I hvert fall på hesten. Jeg kan fortsette med positiv informasjon på nummer 3 Stramvajer, som denne gangen kommer ut på 2100 meter igjen. Det har vært en fordel for Stramvajer, som allikevel var god på sprintdistanse sist. Har vist fin form I de siste startene, og trener Gaustad han uttaler at Stramvajer henter mange til slutt med tempo der fremme, så Stramvajer skal absolutt ses opp for I V65-3. Jeg gir minusinfo rundt om 6 Joran etter å ha sett hva Gunnar Austvold uttaler om sjansene. Sporet, det tror Austvold for langt ute til at Joran kan få en fin posisjon direkte. I tillegg så sier han at distansen nok et lite minus for Joran sin del, så minusinfo rundt nummer 6 Joran. Hva med V65-4, Paul? Jo, vi har, det et spennende løp, kan si det. Det fordelt på 3 distanser hester her, og vi har 2 Kollnes-hester som vi gir plussinfo på. Kollnes forteller til fagbladet her at nummer 5 JT Skull, den hadde kun stått en uke hos han før den siste starten. Da ebbet det litt ut, men han mener at hesten hadde litt for lite grunnlag, litt lite jobb da, før det. Han har gått frem med det løpet I kroppen, motstanden. Det ikke verre at hesten skal regnes helt der fremme. Og så har vi pluss også på nummer 7, Cutting Edge, som var ute og var veldig positiv I V75 på Sørlandet sist. Med litt klaff så hadde hesten vært med stykket fremme, forteller Kollnes. Da skal vi også huske på at hesten hadde galoppert 1500 meter igjen av løpet. Kollnes mener at hesten går ned 2 klasser nå og nærmer seg formen. Opps, sier Kollnes. Pluss, sier vi. Møtte vel også gode hester, hva var det? Seier Gammelspekk, Grafolo, var det på Sørlandet? Ja, det var det løpet der, og ja, meget, meget bra hester.
Jeg kan fortsette med plussinfo og begynne med strekhesten, nummer 1, Alexandria Aas. Lars Magne Søvik, han uttaler det at Alexandria Aas var syk I sin siste start, blitt sjekket opp I ettertid. Nå virker alt til å være bra med Alexandria Aas, som har trent også veldig fint nå I den siste perioden. Har stor fordel av å kunne stå på strek alene, og de håper å kunne kjøre tillit og beholde lengde ned til tilleggshestene, I hvert fall innledningsvis av løpet. Jeg synes det såpass spennende at jeg får formidler det dit hen, at jeg mener det plussinfo rundt nummer 1, Alexandria Aas. Ni fot for benet, kommer til å bli mye spilt, det bare positive toner ifra Hamresdalen. Hestene har møtt gode hester den senere tiden, men allikevel gjort kanongod løp uten å få lov til å vinne. Skal ha en riktig så bra vinnersjanse, nok en gang sier de ifra stalen til Frode Hamre rundt 9 fot for benet. Ved 65-5 så det voltestart, det det første vi skal notere oss. Jeg kan begynne med nummer 1, Dribbling, som de sier fra stand til Hamre at skal kunne takle voltestart bra. Hesten har veldig fin form, de kommer til å kjøre til for tet, og derfra så skal det være prat med en veldig bra vinnersjanse for nummer 1, Dribbling, som også var veldig bra I sin siste start. Ja, og med tanke på voltestart så gir vi minus nummer 4, Hubert Morathea. Den tøft ute og står I trangt fjerdespor, forteller Bjørn Steinseth. Vi helt enige, og det minus på den hesten denne gangen her. Pluss. Da vi på nummer 5 med Gassner Hanover. Vi hørte Roar Valsø fortelle om hesten I et intervju på lørdag I V75. Han fortalte at de rakk fram til starten sist. Han måtte kjøre full speed med hesten I flere hundre meter for å rekke starten. Det var sprint den gangen der. Det var nesten som et mellomdistanseløp som det denne gangen her. Hesten trener fint. De reiser fra Liangen med ambisjoner. Dette en hest med stor kapasitet, så alt bra. Formen fin. Det pluss informasjon på 5 Gassner Hanover I dette løpet. Finalen igjen, og jeg kan starte med innesporets Dewey Defeats Truman, som ikke var på topp sist. Hesten var litt syk ved den anledningen, forteller Jomar Blekkan. De sier også at de har sjekket opp hesten I ettertid. Alt virker bra med hesten nå. Blekkan virkelig spent på denne oppgaven. Sprint spor 1. Jeg har en veldig startrask hest. Jeg kjører for tet. Jeg blir ikke overrasket om jeg ser 12-tallet for Dewey Defeats Truman sin del denne gangen her så klar. Plussinfo rundt nummer 1, Dewey Defeats Truman. Plussinfo, det det også på nummer 11, Osceola, som også har travet 12 tidligere. Den behandlet etter den forrige starten. Den trener bra. Dette leser vi på Folkehesten sin hjemmeside. Vi vet at hesten spurter enormt bra med det rette løpet, og den ikke sjansløs selv fra spor 11, så pluss på Folkehesten nummer 11, Osceola. Den mest spennende informasjonen du føler du har formidlet den omgangen, Paul, var det? Jeg synes det veldig mye fint. Jeg elsker å spille hester som kommer ut I ny regi, sånn som I V65-2, hvor vi får to hester som kommer ut I regi, ene med Andreas Oppheim, andre med Bo Vestergaard. Slik elsker jeg, og elsker jeg å ta tak I, så kanskje det løpet der kan det skrelle I, at det en av hestene som dukker opp. Det var infoen vi har fått tak I så langt. Mer det kommer vi til å få I livesendingen her på Rikstoto direkte. Så langt så ønsker vi dere alle bare lykke til.